status for elmaskinsalget starten 2024 er fremdeles avventende. Vi ser at 30% miljøvekting fortsatt er usikkert hos mange kommuner, hvordan dette skal gjøres i praksis. Og så ser vi at den nye ordningen med en konkurranseutsatt støtte fra Enova fortsatt er usikkert for veldig mange av våre kunder. For Nasta sin del så opplever vi på mange måter det samme som markedet ellers. Det er mye forespørsler, og så ser vi at det er for få av de forespørslene som blir realisert, og det er for få prosjekter som blir realisert. På lang sikt så er det forutsigbarhet, og på kort sikt så ser vi at andelen offentlige jobber, altså anbud, må opp. Så det er løsningen.